اللي هي مانجدا. Mengda, det er en samling av abstrakte objekter. Og mengda er viktig blant annet for å beskrive tallmengder, som vi skal se på litt senere. Og det er også endelig mengda er viktig blant annet i statistikk. Og igjen, statistikk er viktig i økonomi, logistikk og veldig mange andre disipliner. Definisjon endelig mengde. En endelig mengde M er en samling av forskjellige elementer A1, A2, A3 og helt opp til AN, omringet av klammeparentes. Og skriver sånn, en mengde M er altså en klammeparentes, A1, A2, helt opp til AN, og så klammeparentes slutt. Ofte så beskriver det ved en ellipse, og inni ellipsen så har vi elementene A1, A2 og helt opp til AN. Et eksempel på en endelig mengde. 3, 6, 7, 9, dette er en endelig mengde. ABCD er en endelig mengde, rød, grønn, gul, blå er en endelig mengde, pi, 5,3, 2,4,23, bil og x i andre er også en endelig mengde. Det betyr at antall element inne i mengden er endelig. Så en kommentar. Om vi ser her at her har vi på venstre siden to niere, men et element kan kun forekomme en gang, slik at når vi har to niere her, så skriver det bare som en nier. Det er samme tingen, så å repetere et og samme element flere ganger har ikke noen betydning, så da skriver vi bare et element en gang. Og vi ser også at rekkefølgen betyr ingenting. Det betyr at om vi stokker om rekkefølgen, så er det lik samme mengden, bare at en stokker om på en annen rekkefølge. Altså, rekkefølgen spiller ingen rolle så lenge vi har mengder med klammeparenteser. Så definisjonen av den tomme mengde. Den tomme mengde, som er som en ø, er mengden med ingen elementer. Og det skriver vi bare sånn med en klammeparentes og ingenting inni. Og det kan visuelt illustreres ved en ellipse sånn som dette med, som dere skjønner, ingenting inni. Så en kommentar. Den tomme mengde, den er faktisk veldig viktig. Blant annet når vi senere skal se på noe etter snitt og union, så spiller faktisk en viktig rolle. Så et eksempel på at rekkefølgen faktisk er viktig. Så la oss se på for eksempel beskrivelses av en posisjon på jordkloden i termer av breddegrad og lengdegrad. Et forslag da er å skrive posisjon som klammeparentes, og så kommer både klammeparentes på slutten og på starten, og så kommer da posisjonen med koordinatene. Det kan være et forslag, men da, hvordan vet vi hvilket tall som er breddegrad og hvilken som er lengdegrad? Det er spørsmålet, siden rekkefølgen ikke betyr noe. Så la oss se på det. Så hvis vi har det med klammeparenteser, så ser vi da at rekkefølgen spiller ikke noe rolle, fordi at vi har mengdesymbolene her nå, og da vet vi ikke hvilken av dem som er breddegraden og hvilken av dem som er lengdegraden. Med andre ord, vi må finne en annen løsning. Da kan kanskje dette være løsningen, så den setter vi krysset over. Da kanskje dette er løsningen, nemlig posisjonen med en parentes rundt, for å skille det. Så vi har en parentes i starten, og parentes i slutten. Og da er det sånn at den første koordinaten er lengdegraden, og den andre er breddegraden. Og da kan vi skrive posisjonen som dette, og da vet vi at rekkefølgen spiller noen rolle når vi har parenteser. Da kan vi si at da vet vi at den første tallet er lengdegraden, og den andre tallet er breddegraden. Og det her kaller vi en totuppel, og det her med en totuppel er faktisk viktig. Så la oss gi et par kommentarer før vi definerer en totuppel. Kommentar 1. Med parenteser så betyr rekkefølgen noe. Altså hvis vi har en posisjon da, så er første koordinat lengdegrad og andre breddegrad, altså rekkefølgen er viktig. Kommentar 2. N-tuppel, det sier vi ofte bare tuppel. Kommentar 3. Og da ser vi at her, når vi har vanlige parenteser, da kan vi ikke bytte om rekkefølgen, da er ikke det samme tingen lenger. Så med parenteser her, så må vi være forsiktig. Omstøkning av rekkefølgen, så betyr det at det er ikke samme tuppel. Rekkefølgen er altså viktig. Så siste kommentar er da at når vi skriver en
en tuppel på denne måten, så dette der koordinatnummer k, så da altså det en koordinat av dem element nummer k. Så la oss definere en n-tuppel. En n-tuppel en mengde t av n elementer a1, a2 helt opp til an, hvor hvert element ak kommer før element ak pluss 1, og så videre, for alle k, alle relevante k. Så vi skriver det på denne måten, t lik med, parentesa, i motsetning til når vi har en vanlig mengde. Så se forskjellen på disse her nå. Et tuppel fortsatt en mengde, men hvor rekkefølgen betyr noe. Og det eneste notasjonsmessige forskjellen vi har mellom tuppel og mengde at parentesen og klammeparentes. Parentes og klammeparentes. Det eneste det som skiller, og det, begge to som sagt mengder, og det eneste forskjellen at den rekkefølgen betyr noe i det ene tilfellet, men ikke i det andre. Definisjon av endelig kardinalitet. Hvis vi har en mengde m med elementene a1, a2 helt opp til an, så antall elementer n i mengden kalles kardinaliteten og skrives med to streker både foran og bak m-en, som da lille n. Altså den lille n der den samme som n der, og si altså antall element i den mengden. La oss se på noen eksempler på endelig kardinalitet. Denne mengden har kardinalitet 4. Denne mengden har kardinalitet 5. Denne mengden har kardinalitet ingenting, altså 0. Denne mengden har kardinalitet 11. Og denne har kardinalitet 3. La oss definere det vi kaller element av i mengdelære. Da, dersom A et element av mengden L, M, så skriver vi A element av M, eller bare forkortet A i M. Så da har vi en mengde sånn som dette her, som ofte visualiseres med en ellipse, og vi har en mengde M, så vi kaller hele den mengden som i den ellipsen, og da A en del av den ellipsen, den inni ellipsen. Kommentar. Ikke element A, da satte vi bare en strek av i det der element av symbolet. Vi bruker også å uttale det her, så språkbruken som brukes i slike sammenhenger la A være element av M, være et vilkårlig element i mengden M. Det måten vi sier det på ofte. Eksempel på element av. Jo, 3 jo element av den mengden der. Det ser vi jo fordi at 3 inngår i mengden. Og det kan vi også visualisere på den måten, for 3 inngår i en mengden M som illustreres ved altså det som innenfor ellipsa. 1 ikke en del av mengden, for det inngår ikke i mengden her, så da det en strek over. Og da veldig tydelig på hva som med, og hva som ikke med i mengden vår. Konklusjon. Mengder. Det en samling av abstrakte objekter. Ofte skriver vi det på denne måten der, med klammeparenteser foran og bak. Der rekkefølgen spiller ingen rolle. N-tuppel derimot, det skriver vi veldig likt, men der forskjellen at vi har vanlige parenteser foran og bak, men der rekkefølgen faktisk spiller en viktig rolle. Kardinalitet har vi snakket om. Da skriver vi som noen strek foran og bak mengden M, som da et tall, antall elementer. Og tomme mengder har vi snakket om, Ø, og den viktig, spiller en viktig rolle. Så element av, sa vi om noe om helt til slutt, som skrives på denne måten, A element i M, og hvis A ikke element i M, så skriver vi bare med en strek over elementsymbolet.